Så det blåser litt også. Ja, det vinden som gjør at jeg har valgt den siden. Ja, men jeg vil klar se at Norge skal spille her i Atalanta. Sjansen flyttet tidlig alene og har lært seg italiensk og holder på. Her kommer Norge. Det bra avslutning det fra Oskar Sivertsen. Ja, strålende startet. Der ser vi at vi får drahjelp av vinden. Fyreløs, meget bra avslutning. Og det ser ut til at Norge har tilpasset seg denne vinden allerede. Og her da, her det scoring, og det Roald Søy som scorer for Norge. 1-0, en kjempestart for dette norske laget i EM. Pimenta har beskjed å gi, ikke ta gutter, det tidlig, men her målskåreren Alvander Roald Søy. Som setter inn 1-0. Drøbak-gutten på rett sted. Ja, fullfører løpet og blir bare stående. Ja, det Hopland og Hopland vel som på den. Og jeg tror ikke det offside. Jeg tror den helt helt grei. Og da får han en enkel jobb da. Nå skal bare forlenge den i lengste. Bør helst bør vel helst egentlig begynne med... Oi, oi, oi. Hvordan gikk det? Hallo. Ja, han tok det med godt humør, Sivertsen. Men her ser vi jo litt av det som ble snakket om arenaen, da. Slår corner. Høyt. Jeg vet ikke om han hendet i ryggen på gresk spiller eller ikke, men det ble ikke ny corner i hvert fall. Stasjon å score på Hellas, de slapp bare inn to mål på seks kamper i kvalifisering. Det to gruppespill. Her gir Norge bort ballen. Og spiller seg fri, og så han der, Rugland Re. Takk og lov, Magnus Rugland Re fra Bogafjell i Sandnes kommune. Her roter vi det ordentlig til... Vi klarer å spille. Og klarer jeg et avansement. Fin passning. Men det må da være tilbakespill. Og det det. Ja, det ingen tvil. Det kontrollert spark på ballen. Og da får Norge et frispark. Niklas Ødegaard fra Molde. Det du som skal åpne klar for en høyt eller veldig lavt? Kom igjen! Ja da! Norge leder 2-0, og Niklas Ødegaard, han tar ansvar som kaptein. Det var nesten som en straffe dette, men han smeller det mål. Til tross for at det står en hel flokk med grekere imellom ballen og målet. Han fant ut av det, og Norge leder 2-0, og litt heldig føler vi oss som norske når Norge får det frisparket. Men gledelig at Ødegaard setter. Ja, jeg synes den er streng. Han er presset der, den greske spilleren. Men greit nok, den dyttes jo tilbake til keeper, og keeper tar den med hendene. Da får vi denne muligheten da. Og via keeper finner han akkurat åpningen der, Ødegaard. Ja, herlig. Spørsmålet om han ikke bare lukker øynene der og bare hamrer til og er litt heldig. Jeg tror nok mest det siste. Han jobber for å få mest mulig strak vrist og at den skal snike seg inn, og det gjør den. Nika Norge 2-0 over Hellas. Så hvor bevisst Norge er til å presse med disse to kantene sine. Ja. Flattaket ligger og tar ut den sentrale. Og så slår han bort den Monasterilis, keeperen. Og da kan det bli 3-0! 3-0 til Norge! Etter 17 minutter og 45 sekunder. Så det 3-0 til Norge, og det Flataker. Spissen, han gjør det han tatt ut for. Erik Hovden Flataker. Spiller for Sogndal, fra Måløy, og du fra Måløy, så skårer du mål. 3-0. Ja, dette jo et resultat av et veldig bra norsk kollektivt press da. Starter jo her helt øverst. Keeper blir litt overivrig. Monasterilis i trøbbel her. Ja, Sivertsen, og så det
Skogvall som finner Flathaker. Flathaker da, som forrige uke på vei til den samlinga, første samling, han tok taxi fra Sogndal for at flyet var kansellert. Han har hatt optimale forberedelser da. Mot målet til Rugland Re. Nå det gresk corner. Og den havner hos tre norske keepere I troppen for øvrig. Her kommer Hellas. Innlegget bra. Plutselig de litt mer med her. 3-0-ledelse til Norge her. Der kommer skuddet. Det skummelt. Tror jeg sitter ordentlig pæra på en norsk spiller som blir nede. Var det... Og ikke slipp den igjennom da. Dette sløft av det norske laget. Får grekerne en gratis mulighet og utnytter nesten den til fulle. Men tverleggeren redder Norge. Ja, sånn slurv må legges bort. Hellas kommer igjen. Litt mer inspirert gresk lag. Ja, turte ikke å vende innover Roaldsøy. Det var nok klokt. Der kommer Norge til en sjanse faktisk. Blir en heading fra Ødegård som aldri blir veldig farlig. Og her da. Her det skummelt. Ai, ai, ai. Nå synes jeg Norge heldig som ikke slipper inn mål. For de kommer til sjanser, Hellas. Ja, de kommer med rett og slett. Spiller som kom fra offside og ut og hentet den. Ja. Ok, da tar vi en norsk sjanse I stedet, og vi tar en scoring! Og vi tar 4-0 til Norge! Ja, takk! Kom med det! Henrik Skogvold kommer plutselig på blank, og han scorer han! For en effektivitet! Det må jo være et av de mest effektive lagene I norsk fotballs historie. 4-0! I en periode av kampen hvor vi... Kjente litt på det selv med 3-0-ledelse, så føltes det ikke helt trygt. Fantastisk. Henrik Skogvold. Som har vært I en enorm utvikling siste halvåret. Ja. Hatt et fantastisk utlån til start. Skårt mål. Se det touchet da. Nydelig. Og den avslutningen. Vakkert nedtak med høyre. Skåring med venstre. Se og nytt. Og den roen han viser I avslutningsøyeblikket da. Kjempeskåring. Balansen I kroppen. For en skåring. Kan vi se på de flaggene bak målet? Vi kan kikke på det. Det blåser mer fra siden. Ja, det litt skråre nå. Her vinner vi ballen igjen da. Nydelig. Skogvold. Tålmodig, og Norge tar ledelsen med 5-0! 5-0! 5-0! Niklas Ødegård blir to målskårer, og alt går Norges vei, og om vinden snur til andre omgang, så blir det 10. Det jo helt vilt. Ja, sånn som dette har vært, så ville ikke det overrasket meg om også værgudene med oss. Nei, helt snur. Utrolig. 5-0 her da. De kan jo takke seg litt selv, Hellas. Ingen tvil om det. Og norske laget setter igjen kort. Og det sløft. Det ordentlig sløft av den greske kapteinen. Se på Skogvold som klarer å lure den inn. Og Flathaker krangler den. Det glimrende prestasjoner. Ja, det det. En kjempeforsøk av Flathaker først. Og så Ødegård der. Det rett og slett veldig mye vilje bak det norske målet, og det I starten av andre omgang, og så begynner å ta byttene, og man ser hvordan andre omgang kommer. Men her kan det komme en scoring til. Det skal vel kanskje være et gresk frispark. Keeperen får seg en ordentlig låret før det, så han rekker ikke avsluttet. Da blir man kolliderende I situasjonen etterpå. Grekerne misfornøyd med dommeren I den situasjonen. De har all grunn til å være misfornøyd med egen innsats også, for de ligger under med masse mål. Norge leder Sivas. God ball. Veldig bra dette. Kommer Norge på høyre. Skal vi se om det skal bli en scoring I andre omgang også. Ah.
Oskar Sivertsen som greit I å prøve for å ha vink. God ball. Her kommer Hellas. Litt på samme måten som Norge kom I første omgang I denne vinden. Og det bra gjort, og her kan det bli en gressskåring allerede, og det gjør det. Ja. Den et element, denne vinden, og det unge Chimas. Som har begynt å markere seg på førstlaget til Pauk. Som setter den I mål. Et kjempetalent grekerne har. Undret meg litt da han ikke var I startoppstillingen. Han må jo være mer oppsta på grunn av at disse gjennomspillene blir litt lengre. Men tunnelen der jo sylfrekk da. Så finner han... Ja. Finner han greske vidunderside. Fikk fem I sekken I første gang. Vi ser at vinden I ferd med løye. Så den fordelen mister de snart, men det skummelt. Og det nettopp Simas. Skal en enkeltspiller komme inn her og snu det helt på hodet. God avslutning av sluttspurt. Det må være hovedmålet, men her kommer de på høyre, og det kan bli skummelt nok det. Spirakos slår inn, og det skummelt, og her kommer det en stor sjanse for Hellas, og der han igjen. Og Norge gir bort ballen, og da kommer det plutselig muligheter her for Hellas. Det bra gjort. Gullkort ble det. Her kommer Norge. Åh, det nesten at den kommer fram til Bruseth. På plass. Den skummel. Får den unna, og så kommer det en scoring. Ah. Det gir dem jo akkurat nok inspirasjon til å klare å sette inn en spurt på 10 minutter her. Det skal normalt gå for Norge, men redusering altså. Norge leder 5-2 etter at innbytter Stavropoulos setter inn redusering. Ja, dette litt sløft, synes jeg. Vi der. Og dårlig klarering rett ut I farlig område. Dårlig kommunikasjon. Vi ser at Magnus Rugle André roper at han der, at han kommer og skal bare plukke den. Ikke la seg stresse. Gjøre ting enkelt. Og ikke gi bort ballen som de gjør her. Da kan det komme en gresskåring til. Da kan det bli veldig spennende på slutten. Og det Chimas som selvfølgelig skårer. Ai, ai, ai. Skal det rakne på slutten for dette norske laget? Nå må de rett og slett våkne. To kjappe for Hellas med 9 minutter igjen. Og du ser jo på kroppsspråket til de norske spillerne at nå de helt paralyserte. Ja, her får de det helt gratis, Hellas. Rasmus Holten skal ikke gjøre det der I den fasen vi av kampen. Og bare tull og tøys. Men så blir det utnyttet godt da, av det greske laget. Og Chimas han setter jo den, selvfølgelig gjør han det. Har nok spilt litt inn her. Her da, Stavropoulos. Fire minutter lagt til, ja. Her det vi åpent for Chimas. Og kjemperedning igjen av Re. Offrer alt der Norges keeper. Mot storskåreren til Hellas. Ja, et gjennomspill da, så enkelt. Ikke noe bra stopperspill av Hopland som slipper den forbi seg. Ikke sliten, men for et keeperspill da. For en kamp han har hatt. Ja, han har faktisk vært helt avgjørende for at Norge ikke har sluppet inn flere mål. Hadde en kjemperedd. Se hvor lenge han lar det gå. Der kommer det faktisk en scoring, og du verden. Ja, det rett og slett helt fullstendig at det norske laget faller sammen I andre omgang. Kalagaropoulos, han skårer han. Får de lov til å spille mer da? Ja, får nok litt rann til, men nå Norge som har ballen, og dette her skal vi jo klare å bare... Og sier vi ingenting lenger før dommeren har blåst. Ja. Biter seg tunga her også, for at det stopp man tror det som skjer her. Dommeren viser ingen tegn til at dette her over. Går, han lar det gå, de får gå, en sjanse til. Skal de få 5-5 på slutten her, Hellas? Dette jo helt vilt. Dette jo en kamp
Der det. For bøkene, og den ender med norsk seier! 5-4! 5-4 til Norge over Hellas. 5-0 I første omgang. Det nesten som tennis. 5-0 I første omgang og 0-4 I andre omgang. Det jo ishockeyresultat til slutt. Men du verden. Du verden, Norge vinner og tar med seg 3 poeng I åpningskampen. Karl-Erik Torp. Ja, hva skal man si? Det helt absurd dette her. Og det Vi så sent kommet at vi må bare runde av, men vi takker for 3 norske poeng og gleder oss til fortsettelsen I Island på fredag. Ha ha ha.